lite så driver jeg egentlig på starten av året. Så drev jeg en del med sånne rutere. Og så lærte jeg litt mer om servere. Litt som sånn Windows server også man setter opp. Og så har vi lært en del om sånn nettverking og sånn. Så det vi lærer det er jo veldig, veldig sånn faglig interessant og relevant. På VG1 så hadde vi bare engelsk, matte, naturfag og gym. Mens nå på VG2 så har vi bare norsk, samfunnsfag og gym. Så vi har en veldig praktisk hverdag med mye programfag. Hvor vi gjør mye gøy og lærer veldig mye fagrelatert. Lærerne er veldig gode i det de gjør. Det som er bra med denne linjen her er jo at siden vi har så frie oppgaver så er det viktig at vi har en erfaren lærer vi kan gå til hvis det eventuelt kommer problemer da. Klassemiljøet er veldig bra, veldig greit. Kommer du med et par kompiser og sånn, så er det bare bedre, men du trenger ikke å ha venner for å begynne på denne linjen her engang. Du kommer til å bli veldig fort kjent med klassekameratene dine, fordi det er en del gruppearbeid, mye samarbeidsoppgaver, og du kommer bare til å trives. Hva skjer, gang? I dag skal vi... Hva noen medier gjør?